på brua der. Hvem det? Det står noen under brua. Det er du svett i ræva! Hva faen, mester? Du faen, ikke kjør det! Er du syk? Ja, kanskje. Ja, kom nå og legg det for helvete! Jeg kan ikke legge det, jeg vet ikke hvordan du gjør det. Du vet ikke hvordan du gjør det, du gjorde det i stad, din knall. Du gjør faen, jeg var Karstein. Karstein, kan ikke du gjøre det her for helvete, for jeg dette ned? Ok, kommer du hoppe ned? Jeg kommer snart krampe i andre. Skal jeg hoppe i båten?